Har du lyst til å bli med på noe ultrakult? Ja, litt. Jeg tenker, du har en veldig kul stil, men har du lyst til å ta sjansen på en såkalt total makeover? Du får helt nye klær, men må gi fra dine gamle. Nei, det blir ikke noe på. Er du sikker? Ja, det akkurat nye. Yeah. Kom igjen, hva sier mor? Ja, det bare å gå for det. Det bare å gå for det? Ja, jeg har ikke løst det. Hæ? Jeg har ikke løst det. Ja. Hvordan har du det, gutten min? Du, jeg har det helt strålende, altså. Ja, det fint. Du har en tur her i Oslo nå også. Nå det Oslo-tur på Rådbenga. Ja, men du, det veldig bra. Carl, hva tenker du? Synes du at sønnen din oppe seg burde bli med på et TV-opptak? Han jo? Ja. Han bør jo stramme seg opp og være med på TV-opptak. Jeg har vært med han en gang før, det var bare gøy. Ja, ikke sant? Jeg blir med. Da er du med. Du er med på grunn av Carl Hagen. Tusen takk, Carl. Du, da er det bare å si, we're gonna pimp you up, man. Nanna, ja. Du er klar? Ja. Hva håper du får av forenen for det her? Noen kule klær. Ja, ikke sant? Stig på. Liker du på en måte litt lyse farger, eller liker du litt mer sånn, litt mer mørke, litt kule farger? Sånn litt imellom. Noe sånn litt imellom, ja. Litt sånn, tenker du litt sånn brunaktig, kanskje? Nei, sånn grå. Grå, ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Noe sånn brå... Det skal vi få fiksa på en eller annen måte, altså. Ok, har du fått tatt av deg buksene? Ja. Da gjør vi det her fort og gærlig. Altså, jeg vet at liksom rosa er jo mange som liker noe, eller er du mer sånn på litt mer kulnøytrale, litt sånn litt hvitaktig, litt sånn beigefargetoner? Det er egentlig sånn, bare at det ikke er rosa. Bare det ikke er rosa, det skal jeg selvfølgelig ordne, at det ikke blir rosa. Er den jakka her helt kliss ny? Ja, kjøpt den i går. Kjøpt den i går, ja. Ja, men flott. Ok, vi skal vel kjøre litt til skobytte også. De var gamle, da er du klar for noe nytt. Stilig. Da nærmer vi oss ny stil. Ok. På Moteekspressen så får du se Nannas nye klær. Hæ? Stilig. Gratulerer med helt spella nye klær, og vi gratulerer også Hasse med helt nye klær. Det var det vi hadde fra Moteekspressen denne gangen her. Følg med, og for all del, god mote!